så kommer seg forbi Agelin. Legger han den igjen. Kommer innlegget inn der! På panna til Aslaksrud! Og Kjelsås tar ledelsen på... Setter i fart på Bekk Hermansen. Tidlig innlegg mot Eriksen! Og så går den inn, og den er godkjent! Og Kjelsås oppi! Han har både Eriksen og Aslaksrud inn i midten. Legger den igjen, og så kommer avslutningen, og det er en stor mulighet. God redning av Kvare Kvål. Masse spillere inne foran Kvare Kvål. Godt slått corner. Olafsen! 2-0 til Kjelsås! Kommer seg ikke bort der, Kvare Kvål. Pass ut til Williamsen på bakkerste. Og der står det 3-0. Og denne gang er Eriksen. Klarer ikke å plukke... variant inn i feltet der, og det er en god corner, og det kommer reduseringen også. En perfekt slått corner av Beck. Og panna til Hosni er vel som header den inn. Juryforsvaret via offside, flagget kommer ikke. Oprea ut mot Tønsberg Andresen. Eriksen på 14 meter, og det er en stor mulighet for Eriksen. Men han blåser den over. Et Holm. Dubba inn igjen i feltet mot Asp, og da kommer en ny redusering. Og der er han toppskåreren, og får flikka den forbi. Opp mot Sereba, tar den med seg inn i boks, prøver inn i feltet der, og så legges den igjen til Vetholm! Så han setter inn 3-3! Det er et nytt comeback fra Grorud. Frisparket slås inn på bakkerste stolpe, der er Hosni opp i tverrlegger! Og så er det 4-3 til Grorud! Og det er Sereba som setter den inn! Hele benken nede og feirer.